Det at LO har kommet på banen har jo vært en døråpner for oss. Vi har jo ganske lenge vært et stykke etter gutta når det gjelder skihopping og likestilling. Men etter at LO kom på banen så har vi hatt et kjempesteg fremover. Og vi er nå mye mer likestilt enn vi har vært noen gang. Jeg er jo skihopper og idrettsutøver. Det som skiller det fra andre er jo at jeg har ikke noe ansettelsesforhold, men jeg tjener jo pengene mine ut ifra hvordan jeg gjør det i konkurranser. Og sånn sett så har jeg ikke noe fast lønn heller. Det er jo en veldig usikkerhet når du er idrettsutøver, og med tanke på at hvis du faktisk skal være så uheldig og skade deg en dag, så mister du all inntekten du har. Som det var i vinter, så måtte du nesten vinne alle renna for å ha en vanlig inntekt. Og det er det jo bare en eller ingen som gjør, da. Jeg er jo medlem i NISO, for det gir meg en økt trygghet. Som idrettsutøver så er du veldig opptatt av akkurat der du er nå, men vi er jo også opptatt av hva som kommer etter idrettskarrieren, for vi vet at det også kommer en dag. Og gjennom NISO så har vi jo blant annet mulighet til å få karriereveiledning. At vi blir i hvert fall bevisste på hva vi ønsker å gjøre i fremtiden etter idrettskarrieren er over. Det tror jeg er veldig viktig for at du har noe å falle tilbake på, da, hvis karrieren tar en brå slutt.